Ronny Le Tekerø, velkommen til Musikalsk Prat. Tusen takk. Nei, det var jo, der har vi en Rolf Ågrim Tekerø. Ja. Gjennom mange år musikant i blant annet TNT. Ja. Du har hatt spennende prosjekt med Terje Rypdal. Yes. Og du har hatt Wild Willys Gang, og så videre, og så videre. Ja, mange prosjekter. Ja. Nå sitter vi i studioet ditt på Bøvebru på Toten. Her bor du, og her jobber du i studio. Ja. Spennende. Det er et herlig liv. Det er, ja. Hva skal jeg si? Jeg er jo free as a bird. Ja, du er free as a bird. Når begynte du med musikk, egentlig? Jeg begynte vel i 9-10 års alderen. Da fikk jeg en gitar av min gamle bestemor. Og forsker jo da på sånn veldig enkle visegreier. Hun lærte meg basics, liksom. Og ble da umiddelbart bergtatt, og gikk jo da videre til elektrisk gitar etter hvert. Jeg kjøpte jo da en Nilsen-system, en håndlaget gitar fra 1948 eller noe sånt. På en sånn brukt shop, det var min første elektriske gitar. Jeg var jo arbeiderklassesønn, og det var ikke så mye penger, men det var et godt alternativ. Så da, det var mitt første møte med elgitaren, og da ble jeg jo ytterligere solgt. Ja, og dere her utviklet jo seg tydeligvis da. Det utviklet seg. Det ble jo band etter hvert. Startet mitt første band da i 1977. 5 år før jeg da ble med i TNT. Så jeg har spilt tungrock helt fra 77. Ja. Mm. Og det var Rockfire fra Raufoss? Rockfire fra Raufoss, som da havnet i da en altså NM i rock, som da ble drivet i en konsertserie, konkurranse, drivet av Tore Lande, en fellesbekjent, som startet det her. Og der var jo vi med da, og kom da til finalen i Trondheim i 1981, var det vel. Som bandet da til Diesel Dahl vant. Ja. Jeg fikk førsteplass. Vi kom på femteplass. Jeg husker godt jeg var der, jeg. Du var der, ja. Ja, da hadde du diktant som står bak deg, og du hadde trippel, Marshall og full pakke. Ja, altså det er noe med det, og når du er i den alderen og fremdeles, så gir det meg en utrolig feeling å stå bak foran et fett Marshall-anlegg, må jeg si det. Det er jo en stor del av min identitet, kan du si det, som gitarrist. Men i hvert fall Dag Ingebrigtsen, da, som var en av founding members av TNT, han så meg også den kvelden der. Men det skulle gå et års tid før han ringte opp da, og spørte om jeg da ville audition for TNT. Så plutselig så var jeg blitt trøndergutt, ja. Uten at jeg visste det. Bodde 10 år i Trondheim, ute i Ila. Ila, Christ, gate 1 i Ila. Der fikk jeg leid en kåk av en skikkelig bra velgjører som heter Lindbakk, Lindbakk Finans. Så jeg fikk en sånn deal på 1000 kroner i måneden i husleie, og så gikk det opp 10 kroner per år. Så det var liksom 1010, nei det var startet på 900. Startet det første året, altså 910, andre året 920, og for en ung musiker så det var jo det en gavepakke. Ja, det utviklet seg enormt med TNT. Ja. LP-plata kom som perla på i snor. Det gikk veldig fort, hele greia egentlig, fra vi da forandrer besetning da ganske tidlig. Det begynner i rockering, vi bytter jo bassist ganske tidlig, og så slutter jo Dag Ingebrigtsen i bandet, og vi valgte jo da å gå videre med en ny amerikansk vokalist, og det baller på seg. Ja. Utrolig kjapt, egentlig. Tony Harnell, her er det første bildet av TNT med Tony Harnell i spissen. Hvordan var det å få inn en amerikaner i et trøndersk band, da? Sånn sett så var det en gavepakke. For det første, så når vi hørte utenlandske band, så hørte vi ofte en vokalist, hørte liveplater, så hørte vi en fyr som pratet på engelsk mellom låtene. Plutselig så hadde vi jo det selv. Ja. By that var tøft, vet du. Ja. Every time you sang now, call me, by that, vet du. Ja. Uten aksang var jo tøft. Ja, ja. Så var det jo en gudsbenåde sanger, og vi fant jo Tona som, og ble jo et låtskrivepar ganske fort, og ja, skrev en del hitlåter i sammen etter hvert. Ja, og dere turnert over hele verden. Det gjorde vi. Husker ikke så mye av turnéa, men vi turnerte mye, og for å prøve å breike, eller rett og slett knekke de utenlandske markedene, da, og
Det var jo en mye tyngre jobb enn vi ante. Vi turnerte jo mye I staten uten å få egentlig full uttelling, følte jeg mye. Men vi var der ute. Og sånn sett så var det ikke noe stor forskjell fra å være en norsk liten turnébuss eller... Nei. Ganske likt. Opplevde kanskje enda som mer monokultur da. Nesten artigere å reise I Norge på grunn av naturopplevelser og... Ja. Staten jo veldig sånn, en maisåker I fire dager, og så det jo samme sjappa og samme monokultur. Da synes jeg vi skal høre TNT med Tony Harnell. Yes, da ser du det. 10,000 lovers. In one. In one. Tony! When 10,000 Lovers hit the radio, there was definitely a lot of excitement about it. I mean, we started the beginning of the tour, we were playing in front of like 15,000 people, and then it just started to, every night it was 20,000, 25,000, you know, for 3 months. So it's, once you get going with that, and at the same time you have videos on MTV and songs on the radio and you're driving and you hear songs coming on the radio, it starts to kind of, wow, this is kind of crazy. Ja, det her var ifra jubileumskonserten på Clarion I Trondheim for noen år siden. Ja. Fantastisk konsert. Ja, vi koste oss. Det var nervepirrende. Det var jo, altså det jo det helt sprøtt å tenke på. Var det 30-års... Jubileet, ja. Var det, ja. Ja. Og nå neste år det 40-års jubileet. Ja. Det skremmende. Skremmende. Ja. Men det som litt artig da, at bandet blir gamle, men du blir ikke gamle. Ja, så vi har en sånn ungdomskilde på Toten. Ja, det har det, ja. Ja, ja, sånn det ta et bad der hver morgen, altså.
Det redde hele situasjonen. Jeg var jo på en måte yngste mann I bandet også, men jeg jo den som har vært med på alle platene og vært med lengst, kan du si også. Så det ene av det, du får babyface da, vet du. Ja. altså, jeg var jo 18 når jeg begynte I TNT, og de andre gutta var jo par og 20. I den alderen så var jo de voksne menn. Ja. Når du 18. Så jeg jo opp til de gutta som 3-4 år eldre. Ja. Og det snudde fort. Men så sluttet Tony Harnell. Tony Harnell har vel sluttet ved noen anledninger, og det jo forskjellige grunner. Vi har kanskje gått I litt forskjellige musikalske retninger, og tenkte vi har vært under mye press som personer hele veien, så det har jo vært en ganske tung reise, så jeg klandrer jo ingen for det som har skjedd. Tony Mills, han sang jo med oss I nesten 10 år. Han døde jo her for, det 2 år siden? 2 år siden, ja. Så han gjorde en veldig bra jobb for bandet, og vi ga ut 3 album med han. Hva vil du si med de 3 vokalistene? Hva ble forskjellen på TNT fra Dag til Tony til Tony? Låtskrivingen forandret seg. Kanskje Ingebrigtsen skrev mer effektive, pop-orienterte låter, som på mange måter virker, mens vi var kanskje mer Queen. Inspirert sånn meg og Tony Harnell skrev, det var jo veldig, drevde seg veldig mye om. Så vi gikk på en måte fra nesten en Stones-sound med Ingebrigtsen til en Beatles-tankegang. Da. Men også selvsagt det vokale, at han sang jo mye høyere opp I pitch, og det gjorde begge de to Tony. Tony Harnell, Tony Mills, var jo, da var vi jo ute etter en vokalist som kunne kjøre replika av Tony Harnell sine greier. Mm. Og da har vi jo også for så vidt av den siste vokalisten, folk som kan synge klassikere av. Ja, for han spansk. Han spansk. Baul Bardot Bulsara. Ok. Bulsara heter jo en... Freddie, vet du. Freddie Mercury, ja. Ja. En slekt? Jeg har spurt, men jeg tror ikke det. Dette her en gitar fra 1958 som ble finnet I en container I Oslo Hagstrøm. Laget på lisens I Oslo I 1958. Låter varmt og fint. Noen fin for sånn fingerspill, sånn klinger, vet du. Ja, det var litt annet enn gitarriffet på 10,000 Lovers. Yeah! Populært det da? Kjempepopulært. For det noe som overrasker meg, dess mer jeg sammen med deg. Du veldig fascinert både menneske og musiker. Det vanskelig å analysere seg selv, men jeg tenker sånn musikalsk sett så har jeg jo veldig fascinasjon fra, hva skal jeg si, tradisjonelle viser og tekster derifra. Ja. 20-30-etasjemusikk. Jeg digger på en måte mye av samme greien som Paul McCartney likte å bli inspirert av. Men de ble jo det på 60-tallet, men de likte jo musikk på en måte som var gitt form på 20-30-tallet, med sånne dimmakkorder og romantiske framstillinger, egentlig. Så jeg veldig opptatt av melodisk musikk, det det som Samtidig så jo, spiller jeg jo mye psykedelisk og så mye galskap. Ja. Det vel summen da, kanskje, av disse forskjellige innfallsvinkler som da laget kanskje en rar musiker, jeg vet ikke. Det derfor du liker Beatles antagelig. Du en svoren Beatles-fanatiker. Ja, fullstendig. Samler jo på Beatles-plater, ikke sant? Og jeg har vel dyrket det bandet. Store klassiske mestre, og så Beatles. Det jo på en måte en ABC, sånn sett. Mm.
Og så hadde du et spennende prosjekt med Terje Rypdal. Da var du plutselig inne i en jassen. Da var jeg inne i jassen. Jeg har jo aldri vært noen jassmusiker, og forstår vel ikke helt det tonevalget. Selv om jeg har elementer i det, av det i min egen skriving, og i form av noe, kanskje melodier og akkorder og my septimer og sånne ting. Men Rypdal, han åpnet opp en ny verden for meg, da, som åpnet opp en dør som jeg aldri hadde ant vistes liksom, i forhold til tilnærming på gitar. Så jeg var jo på en måte trollmannens læregutt ja. I mange år. Da. Er det snakk om mer i samarbeid med deg og han da? Det er jeg usikker på. Han spiller jo ute og spiller med egne ting. Men det er ikke så lenge siden vi spilte sammen. Faktisk 2 år siden så ble jeg med og spilte noen låter med Hassband. For han hadde jo også utgangspunkt i popmusikken Vanguards. Ja, jeg var også en Beatles-fan, vet du. Og en Beatles-fan han, hadde jeg, ja. Han er jo helt psycho, han, vet du. Så du kan jo si at vi treftes der. Ja. Da var det egentlig greit. Ja. Ikke sant? Når livet dreier seg om Sgt. Pepper og White Album og sånn, så er det greit. Da har vi felles plattform uansett. Og etter TNT, når dere la opp for en tid tilbake, så kom Vagabond på veien. Da kom Vagabond på 90-tallet, som da var med vokalist som heter Jørn Lande, som da nå i dag er en stor heavy metal-vokalist. Han sang jo også med Black Sabbath på Wembley her for 7-8 år siden, som en step-in med Black Sabbath. Så jeg har vært med og skapt noen sånne legender, ja. Ja. Willy Bendiksen, trommerslager, har du spilt med? Han har spilt med fantastisk trommerslager og fine år med Willy. Vi var ute og spilte Thin Lizzy covers, band etter Bad Habits. Det var jo veldig dekkende for bandmedlemmer egentlig på den tiden. Med Børge Pedersen? Med Børge Pedersen på vokal og Willy Bendiksen på trommer, Morten Skage på bass, Jimmy Iversen på gitar og meg på gitar. Ja. Etter hvert så ble jo Brian Roberts, som er gitaristen fra Lizzy, ble jo med i det bandet. Ja, da traff jeg faktisk en gitarist som var tynnere enn meg og Petter Baarli, så det var... Det var bra, det. Ja, det var bra. Og så har du holdt på i de senere årene med dine egne ting. Du har gitt ut en mengde album. Jeg ga jo ut Extra Strong String på 90-tallet. Det var mitt første soloalbum, og så gjorde jeg album med Rypdal, som Rypdal Tekreband i samme perioden, men så ga jeg ut skive som het Magica Lanterna, som er et kjerkemusikalsk verk, som jeg skrev med Terje Rypdal, og turnerte i kjerker og sånn. Plutselig så var jeg i kjerka, det var jo feil mannen på wrong man at the right gig, eller hva heter det? Wrong guy at the wrong gig. Nei, men folk likte det Magica, så jeg ga ut den skiva, og så ga jeg ut Kingdom of Norway. På 2000-tallet en gang. Og Mainampf 2 album, Mainampf 1 og Mainampf 2. Ja. Som er et ordspill på både Knausgård og Hitlers. Mein Kampf, ja. Mein Kampf. Ja. Mainampf ja. 1 og Mainampf 2. Og nå driver jeg på med nytt album. Ja, du kommer med nytt album i år? Det gjør jeg i august, som da heter Bigfoot TV. Spennende. Ja, som handler da om disse syke, meningsløse TV-programmer som ruller der sånn. Hunting Hitler. Altså Hitler, han rømte ikke til... Han døva i bunkersen, Hitler. Folk tror på sånne skrøner enda. Og, Oak Island, skatten på Oak Island, ikke sant? Det er Bigfoot TV. Eller hvor er Bigfooten? Hvor er en avskyelig snømann? Ikke sant? Så, det er sånn vi er opptatt av i dagens samfunn. Og så har du også jobbet med masse artister på produksjonssiden. Ja, jeg har jobbet med alt fra Elg. Det var veldig hyggelig. Jeg var med og produserte en soloskive for han. Gjorde Anita Hegeland har gjort. Jeg har gjort og mange artister som da ble store etter hvert. Ikke sant? Så det har vært en interessant reise. Og så har du også gjort nylig en... Et album med Fritjof Riis. Fritjof Riis har jeg produsert over det siste året. Fritjof ville da lage et type pop-psykedelig album med visen sin i bånd. Og det har vi gjort for den. Så det har vært en veldig spennende reise. Ja. Ja, med musikere både fra Trondheim og Toten som har vært med litt her og der. Ja. Og der fant du opp et nytt riff som du var veldig begeistret for etter hvert. Krabbefart, der var det et riff som jeg likte som var.
Noen ganger så er det enkle det beste. Ja. Lang, lang rekke og ei bøtte vann. Syng han på grønneren, og det fint. Ja. Så det har vært veldig glede å få jobbe med en Fritjof og de musikere på den skiva, absolutt. En båt ved land. Ei brukken åre ligg på ei strand. Lang, lang tørke. Et hav av sand. Hva skjedde med tida som ut i havet rann? Livet lukker sakte nå. Et kvarter har blitt en time eller to. Mitt i løpet har blitt en lang, lang start. Allting går i krabbefart. Allting går i krabbefart. For nok en gang å vise at du er en fasettert person, så har du også bitt deg ut i slapsticken. Ja, jeg jo veldig fan av alt som har skjedd bakover i musikken fra 20-30-tallet og... Da tenkte jeg at vi skulle prøve å reskape en type feeling som Slapstick Chaplin, så vi da gikk inn og lagde en hippie Chaplin-video. For en låt som da heter Love is not money. Penger er ikke kjærlighet. Something.
Og da vil jeg ønske deg en riktig god sommer. Vi begynner å nærme oss sommeren. Tusen takk. Og ønsker deg lykke til med nye plata di. Tusen takk for deg også. Takk for å bli tatt godt imot her på Toten. Veldig hyggelig å ha deg her.